Et teit spørsmål aller først, Erik. Spiser du mye frukt? Spiser du mye banan? Om jeg spiser mye banan? Nei, ikke over gjennomsnittet, tror jeg. Ja, for det ble en liten sånn rar banan, den der skåringen. Ja, det er en fin sånn liten Federer-slice i hjørnet, eller? Denne kampen her. Slitekamp, dette også. Ja, slitekamp, og jeg synes det er to gode lag med mye kvalitet i spillerne, så en tøff kamp, men jeg er glad for at vi dro det i land. Hvordan er følelsen når Hafsas da blåser deg etter 94 minutter, kampen er over? Nei, det er sjukt, eller å høre på publikum, og det er helt fantastisk. Godsyn var helt sinnssyk i dag, så nå er det Ålesund, og det skal vi kjøre på. Garantert fjerdeplass i hvert fall. Ja, det er fint. Hvem trodde det i våres? Nei, du? Ja, jeg hadde trodd på om vi kunne snu det, men det har gått fort nå, når vi tar så mange seier på rad, så er det jo egentlig litt surrealistisk, men deilig altså.